Ja, nå har jeg letet på Finn I 6 år, 6 måneder og 6 dager, og endelig fant jeg den sataniske drømmebilen. Så nå kan Soldiers of Satan gi faen I hele Norge. Men vi kommer snart tilbake, så bare følg på YouTube, så skal vi gi faen som vanlig. Du vet at hvis du banker på døra til Satan mange nok ganger, så åpner han til slutt. Det derfor jeg prøver å banke på, ja. Men vet du hva Bill Murray sier når han møter på Satan, da? Nei. I ain't afraid of goats. Goats. Det bra, men tilbake noe annet, liksom. Hvor uniformen ditt, liksom? Greit, du drunk and you're still ugly, men hvor liksom Soul Satan-uniformen din, ja? Ja, men det jo så sykt varmt, vet du. Jeg har jo gitt faen I alt, ja, da. Jeg litt faen I uniform alt, jeg slipper gjerne. Kan vi ta på deg bukse I hvert fall? Bukse? Se her da. Jeg har klept opp alt som her, jeg. Du har gitt faen I alle buksene dine? Går ikke an å gå I bukser nå. Ok, men jeg gir jo faen, du vet at jeg litt medgjørende når jeg gir faen, så ja, det greit. Men det som klu da, jeg har skaffet satan-mobilen nå. Åh? Yes. Så nå kan vi endelig gjøre det drømmene vi har drømt om, vet du. Ja. For det har vært deilig, vi har gitt faen I lokalmiljø I lang tid. Det har vært deilig gitt faen I andre steder. I stedet for å bare dra til utlandet på fly og sånn, nå kan vi jo farte rundt, enten dra til Vestfold eller... Nei, faen, kan vi dra og gi faen I Mjøndalen da? Ja, det ingen steder som jeg gir så faen I som Mjøndalen. Det har vært perfekt igjen. Og andre gudsforlatte steder I nærheten der, det jo... Det mange av dem der, ja. Glimrende, vet du. Men skal vi ta og si at vi gjør det neste uke? Ja. Men da... Kommer jeg neste uke, så skal jeg skaffe meg litt sommerklær også, så vi kan gå litt sånn matchende, så ses vi da. Ja, okay. Det bra ut. Så følg med neste uke, når Soul Satan, I faen I Mjøndalen, og andre gudsforlatte steder.